Ok, vi starter filming. Her bor Anna og jeg. Rom nummer 6. Så skal vi guide dere ned. Dette hotellet har ingen heiser. Ølautomat rett utenfor rommet, det er digg. Så blir det moro her, vet du, når du har drukket. Trange, små trapper. Her bor jeg legge deg inne. Rom nummer 2. Men det slutter ikke med det. Og hei. Og så kommer det som er det vanskeligste når du er på fylla. Det er at du plutselig så snur trappa andre veien. Her da, ned til resepsjonen. Og ut.